Spilleskolen har tatt seg en liten tur til Øvrevoll for galopprogrammet. Det avviker jo en god del fra travprogrammet, og for de som ikke er helt inne i galoppsporten, så er det mange som sliter med å lese programmet, Ola. Du kan lese begge program, både travprogram og galoppprogram, men hva er spesielt med galoppprogrammet? Travfolk er nok sikkert bestemt på at travprogrammet er det beste leselige programmet. Jeg mener det motsatte. Jeg synes at galoppprogrammet er enklere å lese, men det er kanskje mest for interessen sin del også. Hvordan skal vi lese et galopprogram? Man skal først begynne å se på hva hesten heter, og så står det litt hva hesten er av avstamning, trener og eier. Og så står det også hvem som er rirhesten, og så står det masse informasjon som er nyttig for spillerne lenger ned. Da kan du finne et løp under dagens program som du mener er interessant, som vi kan ta og følge med på. Ja, vi kan gå til det sjette løpet på, som heter Arnfinn Lunds vinnerløp. Det er et listet løp, det vil si at det er veldig høy klasse på løpet. Distansen er 1600 meter, det står øverst i høyre i programmet. Hvis vi tar for hesten etter nummer 2, Swedish Dream, så kan vi se på hestens 5 siste prestasjoner. Og vi kan se på å begynne med hvor det står ØV, som er for Øvrevoll. Dato er 17. mai, og det er i løp 3. Så ser vi hva førstepremien i løpet er. Det er 45 000 kroner. Det er et handicap-løp. Du har to typer løp, handicap-løp og aldersvekstløp. Handicap-løp, da er det en person som bestemmer hvor god hesten er, og meningen at alle hestene skal komme likt i mål. Hvis han er ordentlig god, så kommer alle likt i mål. Ja, hvis handicapperen har gjort en bra jobb, så skal alle hestene komme likt i mål. Så hvis det er stor spredning på feltet, så viser det at handicapperen har gjort en dårlig jobb. Så har du det som heter for aldersvekstløp, og det vil si at der går alle hestene med lik vekt, og da er det den beste hesten som vinner, som regel. Så står det, og hvis vi går på 17. mai, distansen står 2160 meter. Det er en gress. Vi har to baner på Øvrevoll. Vi har gressbane, vi har dirttrackbane. DT står for dirttrack. Og så står det forholdene på banen. God, myk eller tung. Det er litt verdt å merke seg, for det er noen hester som går på myk bane, noen vil ha hard bane, noen elsker gress, noen elsker sand. Ja, men det er sånn man lærer seg etter hvert. Når man har lest programmet og vært på Øvrevoll et par ganger, så finner man fort ut hvem er det som trives best på banelaget. Men det kan også lese litt ut av programmet. Så kan vi også se vinnertiden i løpet. Den 17. mai så ble vinnertiden 2.18,4. Vinneren i løpet het Our Last Summer, annen hesten i løpet het Time of Final, og på den dagen så hadde Swedish Dream en handicap, som er bestemt av handicapperen, på 82. Hesten ble nummer 6, den er uthevet plasseringen, og den var slått med 16,5 lengde. Sluttiden til Swedish Dream ble 2.21,7, og hesten bærte 53 kilo i det løpet, og rytter var S. Carlson, Shane Carlson, og vinnerodds i løpet, potensielle vinnerodds, står i 50, det vil si 5,0. Men hvis man, når du tatt det for deg litt med handicapen, men hvis det er noe som skal opp til derbydagen, det er siste helgen i august, da er det derby, da har alle hestene lik vekt, og det er den beste hesten som vinner. Ja, da skal normalt den beste hesten vinne, men det er, vi tenker oss litt av og til, så er det form også slår klasse. Så det er liksom litt viktig å tenke på form til hestene, men da skal man lese det som heter for formtall. Formtall, det er det også som er handicap. Og tar man formtallet og trekker ifra ridevekten på hesten, så får man et positivt tall. Og den hesten som har det høyeste positive tallet, det er den hesten som har best sjanse i løpet.